God morgen alle sammen. Good morning everybody. Det godt å se dere. It's so good to see you all. Det litt rart at det den siste dagen I høytiden. It's strange to think that this is the last day of this weekend. In this high season. High season. In this high season. Men vi skal opp på fjellet. But we're going up to the mountain. Vi skal opp til fjellet. We're going up to the mountain. Oh. Hallelujah. Oh, vi bare takker Gud for at vi kan gå opp hele veien. Thank God that we can walk up all the way. Og vi kan møte han der. And that we can meet him there. Og som jeg sa til en her I dag. And like I said to one person here today. Altså man kan sole seg I en mengde med mennesker. You can sunbathe in a crowd of people. Men det imponerer jo ikke Gud. But that won't impress God. Heller ikke om du har et fantastisk lovsangsteam. Not even if you have a wonderful worship team. Eller et kjempeflott lokale. Or a beautiful a place. Eller bare vakre, unge, pene mennesker. Or a beautiful young people. Altså, du kan ikke sole deg I det. You can't sunbathe in that. Det vi kan presentere innenfor Gud. What we can present in front of God. Det et mål av modenhet. It is a measure of maturity. Som tilfredsstiller og behager Gud. Which is pleasing to God. Ja, vi vet at Jesus Kristus. And yes, we know that Jesus Christ. Han betalte for det hele. He paid for it all. Så han et velbehagelig offer. So he is a pleasing offering. Men vi kan ikke lene oss på det Jesus gjorde. But we can't just lean on what Jesus did. Og da bare si at vi da åndelig umodne. And just say that we're spiritually unmature. Vi lener oss på Jesus Kristus. We're just leaning on Jesus. Men hans offer. But his offering. Det skulle faktisk forløse oss. That were to lose us. Så vi kan presentere innenfor den levende Gud. So that we can present in front of God, the living God. En standard. A standard. En standard som velbehagelig for han. A standard that is pleasing to him. Ja, det gjelder lovsang. And that is worship. Det gjelder innstilling. That is attitude. Det gjelder hvordan vi ber og søker Herren. And how we pray and how we seek God. Faktisk hva vi føler. And what we feel also. Det skulle være I linje med hvordan Jesus føler. That should be in line with what Jesus is feeling. Eller våre reaksjoner. Or our reactions. Våre drømmer. Our dreams. Ambisjoner. Ambitions. Altså det må være velbehagelig for Gud. It has to be pleasing to God. For at han skal komme tilbake. So that he can come back. Han venter på en viss standard. He's waiting on a certain standard. Og et visst antall. And a certain number. Som kan oppfylle det innenfor Gud. That will fulfill this in front of God. Så la oss sammen I dag. So let us together today. Stå fram. Stand. Og ha den innstilling. And have that attitude. Jeg vil oppfylle den standard. I want to fulfill that standard. Av modenhet. Of maturity. I min lovsang. In my worship. Jeg vil ikke at det bare skal være pavy. I don't only want it to be pavy. Eller Karo Marit. Or Karo and Marit. Men jeg vil. But I want to. Stå I gapet. Stand in the gap. Nok at jeg lener meg på de andre. It's enough that I'm leaning only on the others. Jeg vil reise meg opp. I want to raise up. Og prise Gud. And praise God. Og frembringe fram for ham. And come in front of him and bring. Et offer. An offering. Av lov og pris og ære. Of worship and praise and honor. Og kunne frembringe en moden standard. And to bring a maturity standard. Amen. Og det den siste dagen I høytiden. And that is the last day of this high season. Vi lener oss ikke tilbake. We're not just leaning back. Men vi fortsetter å avansere. But we're continually advancing. Så la oss reise oss opp. So let's rise on our feet. Og så bare vi med I lovprisningen og tilbedelsen. Worship and praise God. Amen. Amen. Take me past the outer courts
and through the holy place, past the brazen altar, Lord, I long to see your face. Pass me by the crowds of people and priests to sing their praise. I hunger and thirst for your righteousness, and it's only found one place. Take me into the Holy of Holies. Take me in by the blood of the Lamb. Take me into the Holy of Holies. Take the coal, cleanse my lips, here I am.
Hatia tararabaha, tatarabaraha,
Holy, holy, holy. Kiriando la Masaya. Oh, vi takker deg, Jesus Kristus. We thank you, Lord Jesus. At du bøyde deg ned. That you bowed down. Til denne jorden. To this earth. On this earth. Du ga deg selv. You gave yourself. Som et sonoffer. As an offering. For våre synder. For our sins. Over overtredelser. And our transgressions. Du ble løftet opp. You were lifted up. Og du dro alle til deg. And you took all to you. Du avvæpnet maktene og myndighetene. Disarmed. You disarmed the powers and principalities. Og du gjorde de til spott og spe på korstreet. And you conquered them on the cross. Din er seieren. Yours is the victory. Du har vunnet seier. You have won the victory. Og vi bare priser deg for din seier. And we just praise you for your victory. Vi priser deg for din endelige seier her på jorden. We praise you, Lord, for your victory. Og vi takker deg, Fader. And we thank you, Father. At du kaller på oss I dag. That you're calling on us today. Som den apostoliske, profetiske folket. Like the apostolic and prophetic people. Som avancerer. That are advancing. Med en byggende innstilling. With a building attitude. Vi takker deg. We thank you. Vi takker at du reiser opp pastorale team. We thank you that you are rising up pastoral teams. Med apostler, profeter. With apostles and prophets. Lærere. Teachers.
evangelists, og hyrder, and shepherds. Og vi takker deg, Fader, at de står sammen. And I thank you, Father, that they stand together for gjennombrudd og forløsning, for breakthrough, og for en plutselig inntreden av ditt rike, and for a sudden appearance of your kingdom, og ditt vidunderlige nærvær, and your wonderful presence, for uforventelig inngrep ifra himmelen, for an unexpected intervenes from heaven. I Jesu Kristi navn. In the name of Jesus. Halleluja. Halleluja. Vi takker deg, Fader. We thank you, Father. For en overføring. For a transfer. En ny mantel. A new mandate. En ny salvelse. A new anointing. For hver enkelt en. For each and everyone som er på dette sted, who are in this place. Vi bare priser deg for det du har gjort i våre liv. We praise you for what you have done in our lives. Gjennom våre liv. And what you have done through our lives. I Jesu navn. In the name of Jesus. Amen. Amen. Jeg har bare lyst til å dele noen få skriftsteder med dere, så jeg vet ikke, Eva, om du vil ha den engelske. I would like to share some scriptures with you. Og det er på en måte det her med at du skal begynne å se og høre i enda større grad hva ånden gjør der hvor du er, på ditt sted, i din menighet. And this is so you can see and hear what the Lord and the Spirit of the Lord is doing in your life and where you are and in your church. For Gud sier ofte til det profetiske apostoliske folket. For many times God is saying to the apostolic and prophetic people. Hva det du ser? What do you see? Hva det du ser? What do you see? Så vi bare taler til ditt åndelige syn. So we're just speaking now to your spiritual sight. Og dine åndelige ører. And your spiritual ears. Og sannelig også til ditt hjerte, så det kan forstå. And truly also to your heart, so you can understand. I Jeremias 1:11 står det, dessuten kom Herrens ord til meg i det han sa, Jeremia, hva det du ser? In Jeremiah 1:11 it says, moreover, the word of the Lord came to me, saying, Jeremiah, what do you see? Og jeg sa, and I said, jeg ser en gren av mandeltreet. I see a branch of an almond tree. Da sa Herren til meg, then the Lord said to me, du har sett bra. You have seen well. For jeg klar til å oppfylle mitt ord. For I am ready to perform my word. Jeg klar for å oppfylle mitt ord. I am ready to perform my word. Og i Amos 7:8-9. And in Amos 7:8-9. Så står det videre. Then it says. Herren sa til meg, Amos, hva ser du? Jeg sa, en loddsnor. Da sa Herren, se, jeg skjenker en loddsnor midt ned iblant mitt folk i Israel. Jeg skal ikke lenger bære over med ham. And the Lord said to me, Amos, what do you see? And I said, a plumb line. And the Lord said, behold, I am setting a plumb line in the midst of my people, Israel. I will not pass by them anymore. Isaks offerhauger skal legges øde. The high places of Isaac shall be desolate. Og Israels helligdommer skal legges i ruiner. And the sanctuaries of Israel shall lay waste. Jeg skal stå fram med sverdet mot Jeroboams hus. I will rise my with the sword against the house of Jeroboam. Og i Zakaria 5:2-3. And in Zakaria 5:2-3. Så sier Herren, han sa til meg, hva ser du? Jeg svarte, jeg ser en flygende bokrull. Den 20 alen lang og 10 alen bred. And he said to me, what do you see? So I answered, I see a flying scroll. Its length is 20 cubits and its width is 10 cubits. Da sa han til meg, dette den forbannelsen som går ut over hele jorden. Hver den som stjeler skal bli fordervet, fordrevet etter det som står på den ene siden. Hver den som sverger falsk skal bli fordrevet
etter det som står på den andre siden. Then he said to me, this is the curse that goes out over the face of the whole earth. Every thief shall be expelled according to this side of the scroll, and every perjurer shall be expelled according to that side of it. Hva det du ser? What do you see? Herren spør deg. The Lord is asking you. Hva ser du? What do you see? Hva ser du over den by? What do you see over your city? Hva ser du over din region? What do you see over your region? Hva ser du over ditt land? What do you see over your country? Hva ser du i denne tiden? What do you see in this time? Måtte vi være det folket som ser godt. May we be that people that see well. Og kan se det Gud taler. And can see what God is speaking. Men også at vi har den nåde så vi kan tolke hva Herren ønsker å si med det vi ser. But also that we have that grace to interpret what the Lord is saying for in this precise time. Gud både på den ene og den andre måten. Because truly God speaks in this way or in that way. Og det virker slik at det ikke så at alle som ser forstår. And not everyone who sees understands what they see. Alle som hører, hører. And all those who hear, they don't always hear. For det var det vi ser i Matteus 13. Because that's what we see in Matthew 13. Hvor disiplene kom til Jesus og where sa, the disciples came to Jesus and hvorfor they said, taler du til dem i lignelse? Why do you speak to them in parables? Og da sier Herren, Jesus, and then Jesus, he says, jo, jeg gjør det for at det de som meg gitt som skal forstå. I do it because those who are given to me, they will understand. Men de som ikke meg gitt skal ikke forstå. But those who are not given to me, they will not understand. For hjertet har de lukket til. Because their hearts, they have closed up. Og de har vanskelig for å høre. And they have difficulty in hearing. Og de har faktisk mistet sitt syn. And they have lost their sight. Derfor så taler jeg til dem i metaforer. Therefore I speak in parables to them. Men det som problemet at vi alltid kanskje ikke så at vi forsøker engang å se etter. But what's the problem many times is that we don't even bother to look. Og de som da ser. And those that are actually seeing. Det ikke alltid de kan tyde og tolke det som Herren viser. It's not always that they can interpret what the Lord is saying to them. Det jo fordi vi har ikke kommet opp i modenhet. And that's because we haven't reached maturity. Vi trenger å komme opp. We need to come up. Det som at det går et utrop ut til menigheten i dag. It's like there's a shout out to the church today. Hva ser du? What do you see? Men om du ser. But if you see, og ikke har kommet opp i modenhet, and you haven't reached maturity yet, så kan du kanskje bomme på det du ser. Then you might miss on what you're seeing. For da kan det være så at du så preget av kanskje forskjellige fryktfaktorer i ditt eget liv. Then maybe those fear factors in your life, they are really getting into you. Eller kanskje det at du forutinntatt. Altså, du fast i ditt tankemønster. Or that you just stand fast in your own way of thinking. Så det som om dette sannelig en tid hvor Herren sier, hva ser du? Men det var som jeg hører at han også sier, vakna opp! It's like I hear God saying to this in this time, what do you see? But it's like he's also saying, wake up! Kom opp! Come up! Posisjoner deg. Position yourself. Og som vi da startet denne sesjonen med. And like we started this session before the worship. Altså, Jesus Kristus kom ned. Jesus Christ, he came down. Han betalte for alt. He paid for everything. Han betalte for alt. He paid for everything. For våre overtredelser, for våre synder. For our transgressions, for our sins. Og takk og lov. And thank God. Av nåde vi frelst ved tro. By grace we are saved by faith. Men samtidig så det som om Gud roper etter en standard i våre liv i dag. But at the same time it's like God is crying out for a standard in the church today. Fordi at Jesus sa, mon tro om jeg finner troen tilbake når jeg kommer. Because Jesus he said I wonder if I find the faith when I come back. Man tror om jeg finner troen. I wonder if I will find faith when I come back. Og vi vet at menigheten blir jo presentert som en
brud. And the church is presented as a bride. Och vi vet att en brud kommer inte i sina, vad ska jag säga, utslitna arbetskläder. You know, a bride doesn't show up at her the wedding with the filthy clothes, work clothes. Uansett hvordan du vrir og vender på det. No matter how you look at this. Om det er i kirken man gifter seg. If you're getting married in church. Eller om det er da på tinghuset. Or if it's in the city hall. Hvor du nå er. Wherever. Så kreves det en viss standard og forberedelse. A certain standard is required. Det har med papirer att göra. It has to do with papers. Men det är sannolikt med de flesta så önskar man att ha ett värdigt bröllop. But most of us, we really want to have a wedding that is honorable. Och det är akkurat det som om vi har sovnet. And it's like we have fallen asleep. En tornerosesøvn. It's like we're sleeping beauty. For vi har solet oss i så mange ting. Because we have been sunbathing in so many different things. Som ikke teller i den åndelige verden. That doesn't count in the spiritual world. Du teller ikke hvem du er venner med. It doesn't count who you are friends with. Eller hvor kjente din pastor er. Or how known your pastor is. Eller om du selv kanskje er en tjenestegave, hvor kjent du er ut. Or how known you are for the ministry. Hvilke forbindelser du har, or what, which connections you have, og som vi nevnte hvor stor din kirkebygg er, or how great and big your church hall is. Det er ikke det du kan presentere innfor Gud. That's not what you can present before God. Du kan presentere innfor Gud altså et mål av modenhet. But you can present in front of God a measure of maturity. Det er det som viser om du er på en måte den representable bruden som Gud faktisk venter på. That is what will show if you are the representable bride that he is looking for. Når han skal komme tilbake en gang. When he's coming back one day. Mange sier at Jesus kommer snart tilbake. And many people say that Jesus is soon coming back. Og dessverre så veldig mange som sier det. And unfortunately many people are saying that. Mange umodne mennesker. Many immature people som faktisk har et annet mål enn det Gud har. Who has a different measurement than God. For Jesus kommer ikke tilbake for vi sier at han skal komme tilbake. Because Jesus isn't going to come back because we're saying that he's going to come back. Eller att vi har tro för att han ska komma tillbaka. Or because we have faith that he will come back. Men det är alltså för det är då ett folk som träder fram. But he's going to come back because there's a people that is going forth. Som har en viss standard i sina liv. Who has a certain standard in their lives. Och det är det som Herren ropar på. Det är därför han reiser upp det apostoliska profetiska folk idag. And that's why God is raising up the apostolic and prophetic people because he's crying out for that. Because that's why it's in time. Och därför det är motstånd. And that's why we also face resistance. Men sannelig så går Guds arbete ut över hela denna planeten nu. But truly God's work is going out over the whole planet right now. Och det är sannolikt så att det först och främst, hvis vi tänker slik att vi alltså först och främst kommer till oss att se en inhöstning av själar. Det är inte det som är det viktigaste först och främst akkurat nu. And first and foremost, it's not most important to see how many souls that are harvested right now. Men det är att menigheten som allerede är den rest kommer i linje. But it is that the church which is that remnants that will rise up. Så vi kan ta oss av den inhästning som ska komma. So we can look after the harvest which is coming. Så vi bara kallar på dig. So we're just calling on you right now. Du som är till stede här. You who are here right now. Du som är och följer oss direkt på Profetisk TV. And you who are following by webcast. Eller det kanske är en reprise på YouTube. Or maybe it's rerun on YouTube. Så detta är en tiden hvor Herren kallar på dig. So this is the time when God is calling on you. Come up. Begynn å se den standard som Gud söker. Start to see that standard which God is searching for.
Og som vi var inne på her på fredagen. And like we were talking about on Friday. Jeg tror jeg snakket om på en måte Enoch. I think I spoke about Enoch. Bare som et lite bisetning. Just I talked a little bit about that. Og vi hadde Job. And we had Job. Og vi hadde tenkt deg det Noah. And Noah. Altså de skapte en turbulens. They created a turbulence. Inn I den åndelige verden. In the spiritual realm. Og faktisk de tredde fram. And they went forward. På vegne av de andre. On behalf of everyone else. Og Gud fant en standard I de. And God, he found a standard in them. Som gjorde at faktisk det skiftet og den framdriften den kunne bli en virkelighet. Which made that progress and that shift to happen. Og det det som Gud spør om akkurat nå. And that is what the Lord is asking for right now. At du og jeg har den innstilling. That you and I will have that og at vi bygger vel. And that we will build well på den modenheten, on that maturity og den standarden, and on that standard framfor alle disse på en måte hva skal vi si disse ting som av yttre karakter. Before we work on the things that are on the outer character. Du kan si at I dag så har det vært mye som skjedd I Guds rike. Today many things have happened in God's kingdom. A lot of outpouring of the Spirit of God. Men jeg liksom tenker på når det står som noen har velkommen til mirakelkonferanse. But I'm thinking about those headlines that many people have like welcome to the miracle conference. I sommer skal det være mirakelkonferanse rundt omkring. This summer it will be miracle conferences. Kom og bli fylt av Guds kraft. Come and be filled with God's power. Kom og få et møte med Gud. Come and receive an encounter with God. Altså, ser du at kom og få et møte, kom og få et mirakel? Do you understand this? Come and receive a miracle. Come and receive power. Det ikke det det handler om. It's not what it's about. Det handler om at du blir et mirakel. It's about you becoming a miracle. Det at du blir den kraften som virker kraftig I deg. It's that you become that power that works mightily in you. Altså, I dag, så jeg tenker på, jeg har vært på en del steder hvor jeg ser folk har en forskjellige typer manifestasjoner. And I've been to many different places where many different manifestations have showed up. Noen rykker. Someone is shaking. Noen rister. Someone is stirred. Og sannelig så det et resultat av Guds ånd. And of course it's a result of the Spirit of God. Men det en tendens til at man søker en opplevelse framfor å søke en standard. But it is a tendency there to an experience instead of seeking God and his God and his standards. And his standards. Så dette altså en tid av å komme inn I en byggende innstilling. So this is a time to come into a building attitude. For jeg reiste jo sannelig før for en mange år siden. For many years ago I traveled. For å få en eller annen slags opplevelse med Gud. I traveled to get this experience with God. Jeg var der. I was there. Tidlig I disse forskjellige vekkelsene. Early I was there in these revivals. Jeg hadde reist over hele Atlanterhavet. I'd been traveling all over the Atlantic for å så få et møte. To just receive an encounter. En opplevelse. An experience. Jeg ville bli drukken. I wanted to be drunk. I Helligånden. In the Holy Spirit. Og bare bli flatet ut for. And just be om det var flatted dager, out. Uker, hva gjorde vel det? If it was days or weeks, om jeg what did that kjøpe matter? En ny billett for å komme tilbake if til Norge. I had to buy a new ticket to come back to Norway, so be it. Så hadde det vært bare så fantastisk. Because that would have been so wonderful for Men me. Men jeg har sett at mange av de som fikk slike opplevelser med Gud. But I've seen that many of these people that experience those experiences with de God. De har ingen standard. They don't have any standards. De har ingen substans.
They don't have any substance. Men de søker etter nye opplevelser. But they're just going out looking for new experiences. Det derfor Gud reiser opp det apostoliske, profetiske folket. That is why God is raising up the apostolic and prophetic people. For at du skal få det rette fokuset. So that you can have the right focus. For at du skal ha den rette standarden. So that you can have the right standard. Så din suksessfaktor I det du sammen med de hellige. So that your success factor when you are together with the holy people. Du får et nytt kick. It's not that you're gonna get a new kick. Men det at ditt hjerte blir forvandlet. But it's that your heart will be changed. Så du kjenner at du bærer noe nytt. So that you feel that you're carrying something at new. At du brenner. That you're burning. Med den brand som Gud har. With that fire which God has. For den standard han ser etter. For that standard that he is looking for. For sannelig så var den standard han så etter I disse forskjellige menn og kvinner. For truly, it was a standard that he was looking for in these men and women. Det vidunderlig med Guds nåde. And it's wonderful with the grace of God. Vi bare takker Gud for den and nåde. We thank God for that og grace. Vi dykker oss inn I hans nåde and daglig. We bathe in that grace daily. Men det ikke det som får oss inn I en tornerosesøvnen. But that is not what gets us in a sleeping beauty sleep. Men det får oss enda større grad til å søke. But it makes us seek him more. Etter det som Gud søker etter. And to seek what he is seeking. Så det var det jeg tenkte på med akkurat det å lene seg på feil måte til forsoningen og korset også. So that was what I meant when I said that we to lean upon the cross and to lean upon what Jesus did. Altså på en feil måte. In a wrong way. Som da frigjør deg såkalt til å søke etter en standard. Which kind of makes you feel like okay I don't have to seek a certain standard for myself or Men fordi vi I den vidunderlige nåde. But because we are in that wonderful fordi grace. Fordi korset står opp mellom oss og vår fortid. Because the cross stands between us and our past. Og for at vi blitt løst og kommet inn I en relasjon med Gud. And because we are delivered and we have come into a relationship så with Jesus Christ. Så søker vi den standard. We are seeking that standard. Og derfor så begynner vi å tenke mer som den apostoliske tanke And therefore we start thinking the way the apostolic thinking og is. Og bygge en apostolisk standard. To build an apostolic standard. For at du kan bygge strukturer på det. So you can build structures på upon that. På hver enkelt lem. On every limb. Yeah. For at vi skal kunne avancere. So that we can advance. Halleluja. Halleluja. Så vi bare løser ut den apostoliske nåde. So we just lose this apostolic grace over each and every one. Dere som ute og ser. You who are watching. Dere som på dette stedet. You who are here present. At du faktisk kjenner det I enda større grad I alt hva du da søker videre framover. That you will feel this in everything that you are seeking forward also. For å oppfylle den visjonen og det kallet Gud har kalt deg til. To fulfill that vision and calling that God has given you. Ikke bli blendet. Don't get blinded. Av alt det som glimrer. By all the things that are shining. Alt det som kiler I denne på en måte kjødelige verden. All the things in the fleshly world that is trying to take your attention. Men søk Guds standard. But seek God's standard. Og så tror jeg vi kommer til å være mirakelet. And I believe that we're going to be that miracle then. Jeg tror at vi kommer til å være den som formidler kraften. And we're going to be those who release power. That power. Som virker kraftig I oss. Who is working mightily in us. Fordi vi har kommet inn I den apostoliske nåde. Because we have come into that apostolic grace. For oss å fylle den plassen. To fill that place. Og gi den standarden. And to give that standard. I Jesu navn. In the name of Jesus. Amen. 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 Halleluja. Halleluja. Vi skal... Jeg tror vi skal, kanskje vi skal gjøre det slik at Pavey slipper til ganske snart nå. Vi tar en liten kort utluftningspause, så kommer Hanna opp og med teamet sitt og leder litt lovsang, Pavey. Men så vil vi også I anledning etter at Pavey har delt budskapet sitt. We will have a break now and then
Hannah will come up with her team and we will have some worship and then Pavi will come. Og så vil vi ha en vitnesstund her. And then we will have a testimonial. You can share your testimony. Og jeg vil gjerne vår kjære søster bak der. And our dear sister behind there, Miriam. Hun en Guds kvinne. She's a woman of God. Virkelig Guds kvinne som really a woman of God. Og har arbeidet I mange år and I Danmark. She's working and she's been working many years hun in Denmark. Den første som skal dele noen ting. She's the first one who's going to share her testimony. Og så vil det være flere som kanskje har opplevd mirakler, helbredelser, selv om at dere forstår, det ikke det vi søker, men det jo sannelig noe som en effekt av bare at vi sammen her. And many of you have probably experienced the healings or miracles, and even though that's not what we're highlighting in that way, it is truly also a part of it, which is also important to bare share. Ved Guds nærvær I forsamlingen her, just to have the presence of God here så har in the mange congregation. Sagt at, ja, men jeg ble jo ikke bedt for. Many people have said, but I haven't men even been prayed for, but I'm healed. Ja, det vidunderlig, ikke that det? Is wonderful. Ja, fordi at det et det sannelig en del av Jesu Kristi tjeneste. Because that is truly a part of Jesus Christ's ministry. Så jeg tror at når vi søker apostolisk modenhet, so I believe that when we seek apostolic så får vi apostoliske mirakler. Then we get miracles. Mirakler. Miracles. Vi har ropt etter mirakler. We have been crying out for miracles. Og det kommer I kjølevannet av at apostolisk nåde kommet til forsamlingen. And that comes in that stream of water when the apostolic maturity comes in. Altså, hva et mirakel? What is a miracle? Det det momentane. That is that that happens in a moment. Helbredelser vidunderlig. And healings are also wonderful. Men det kan komme over tid. But that can take time. Men vi kommer inn I det der momentumet. But when we come into that momentum. En voldsom inntreden. A powerful når vi søker inn den standard, when we're seeking into that standard som Gud har for menigheten I dag, has for the church today. Så det kan være slike vitnesbyrd. So it can be testimonies like that. Eller kanskje Gud har talt til deg, du har sett noen ting som du vil dele som en profeti eller en oppmuntring eller en hilsen. Or maybe God has spoken to you and you would like to share a prophecy or something in that sort. Så alt det skal vi forsøke å rekke til klokken halv to. And we're going to try to make all of these things before 2 o'clock. I think we need a week next time we come together. Hallelujah. Maybe it will be an apostolic week. Kanskje det vil være en apostolisk uke. Not just a gathering for the week. Ikke bare en samling for helgen. I wonder. Jeg lurer på det. Okay. Men 5 minutter, litt lufting. Og så kommer danske lovsangstimer. And then we will have some worship.